Krydder i mitt liv. Må finne et sted for å få et annet perspektiv. Kan det finnes der ute? Langt fra min myke sofapute. Hvor skal jeg nå? Hvor må jeg gå? Mellom noen høye trær, for inn i naturen skal det bære. Ja, dette er stedet jeg vil være. Jeg tar med mine venner. Blindeklubben er det plass til alle som jeg kjenner. Ser nye fjes på veien opp. Dette her blir ikke en flopp. Kjenner skogens ro mens jeg klatrer til topp. Sou